Vi i Lesesjøkebok mener at alle har rett til å lese gode bøker. Vi synes at maur skal være små, ikke bokstaver. Vi utfordrer tunge bøker til duell. Og vi har detektiver som finner bøker alle kan lese. Og så lager vi bøker sammen med eksperter blant forfattere, illustratører og forlag. De lager superbøker, bøker der leseren kan danse seg gjennom teksten, mens bokstavene står i ro.